Men vår kjære kollega, de har tatt opp tråden igjen med kødderinging, og første offer, det var søte lille Morten. Mm. Se på det her. I desember fikk Morten en fartsbot på jobb. Det 4 måneder siden, og han har fortsatt ikke betalt bota. Og Morten, det kan man faktisk få fengselsstraff for. Det Morten. Ja, hei. Dette Tone Stensøy fra Trøndelag politidistrikt som ringer. Det Morten Hegseth Riiber jeg snakker med? Det riktig. Hva har jeg gjort nå? Nei, grunnen til at jeg ringer, det rett og slett angående en fartsbot du fikk 18. desember 2018 i Øst politidistrikt. Herregud, takk himmelen i Gud at jeg ringer. Ja, for da skjønner jeg at du selv klar over at du ikke har betalt en bota etter gjentatte purringer. Ja, for greia, det som har skjedd, skjønner du, For jeg fikk med en VG-bil. Jeg jobber i VG. Og så fikk jeg en... Så kom de på VG, så sa de sånn, ja, dere har tatt i fartsbot, for det en sånn firmabil, tror jeg, til VGTV. Og så sa de, bare signere her, så det greit. Og så signerte jeg, så trodde jeg at VG betalte, men så har jeg skjønt nå at de ikke har betalt. Ja, fordi du har jo fått et par purringer her, ser jeg. Kan du sende den til meg, så jeg får betalt den og slippe fengsel? Det akkurat det som problemet nå, at nå den blitt omgjort til soning, denne fartsbota. Oi, sånn. Går det an å reversere det, eller? Overhovedet ikke, dessverre. Da hadde ikke jeg sittet med dette foran meg på mitt bord. Må jeg fengsel? Ja, grunnen til at jeg ringer nå fordi vi har fått en ledig soningsplass, skjønner du, til deg nå. Og den vil foregå i Bodø fengsel, avdeling Fauske. I Bodø fengsel? Blir det en fartsbot fra VG-bil? Ja, men det du må tenke på frem til det at du skal zone at du ikke kan reise utenfor Europa. Hæ? Har du planlagt noen reiser? Ja, jeg skal til New York i påska. Ja, nei, det blir ikke aktuelt. Nei, seriøst, det her går ikke. Det må være noen jeg kan snakke med der, siden det skjedde i en VGTV-øyemed. Du vil få alle papirer, du vil få alle datoer. Ja, jeg hører at du sier det med papirene, men det må være noen jeg kan snakke med. Nei, beklager, Det sånn det Da får du ha lykke til. Takk. Ha det. Ha det. Jeg får ikke reise til USA. Jeg må zone i 2 dager på grunn av en bota til VG. Jeg har pendlet så jævla mye nå frem og tilbake, så jeg har liksom ikke hatt oversikt i posten. Åh, fy faen. Hæ? Jesus. Forresten, Tone Stensøy ringte og sa at du bare var kødd. Fy faen, for en syk prank. Jeg må fikse den bota her. Med en jævla gang. Faktisk. Så grusomt. Altså så innmari forferdelig. Og så jævlig du er. Det skjedde jo et VG-øyemed. Hva er det å si? Ja, hva betyr øyemed? Det er vant å større det. Herregud av meg. Tenk om du skulle møte opp med en pose med klær, sånn Orange is the New Black type, bare sånn, hei, I'm going to prison. Ja, men greit, det jeg så for meg, det var sånn, når de sa det, så var det sånn, ja, så fengsel, tenkte jeg sånn, det kan være gøy, det kan vi lage TV av, det kan vi filme et eller annet, vi kan fortelle om det i podcast, det kan være noe moro innhold. Og så var det, da det klikket for meg, var hun sa, du kan ikke reise utenlands, for jeg skulle jo på ferie til New York, sammen med min kjære mann, og hvis jeg da hadde ringt sånn, hei, du, vi kan ikke reise til New York, fordi jeg har ikke betalt. I'm going to prison. Da hadde jeg blitt kjipt. Ja, jævlig skilsmisse, det. Ja. Fy faen, hadde du ringt den støttende Anders hjemme i Trondheim. Going to prison. Ja, og det var jo, jeg fikk jo helt panikk etterpå. Det, greia var at den bota var ikke betalt, men den skal jeg love deg, mine kjære... Har du betalt den nå, da? Jeg har betalt den. Fy faen. Ja. Tenk om du faktisk måtte zone av det. Da hadde vi følt deg med kameraene inn i fengselet, og det hadde vært spennende. Ja, det hadde vært spennende. Herregud. Ja, bare ikke betale den, så ryker du rett inn. Det er gøy, det. Jeg tror konklusjonen her, husk å betale trafikkbøtene dine, hvis ikke kan det gå gærent. Og så må du aldri stole på kollegene dine. Nei, fy faen.